noen få minutter før åpningen kom til syne. Og kort etter kunne vi feie ut i dagslyset og den store landskapet banen skal gå gjennom. Gammel og ny industri ligger langs linjen hele veien. Det er kommet mye nytt her de siste årene. Banen krysser veiene dels under, dels over, og stasjonene ligger ganske tett hele veien. Slik vil de se ut. Perrongene blir 110 meter lange. De passer til et tog med 6 vogner. Foruten trapper blir det skrålampe ned til perrongen. Skinnene rakk da til Borre, som kom rundt oss fra det store moderne setet vi er. Den er fremdeles da synlig at planleggingen av skinnene
om med glädje. Han bor i Norma, gett over dette båndet, som ønsket Oslo hele lykke til sin nye barn og den hjelte farbror, og takk alle som har bidratt til å virkeliggjøre den storstilte planen. Jernbanetorget er det betongtunnel gjennom Vaterland under Akerselva til Grønlands stasjon under Grønlandstorp, og videre under Grønlands lere inn i Enetaufjellet til Tøyen stasjon. Og så er det ny fjelltunnel derfra til Ensjø stasjon, hvor vi igjen ser dagslyset. På vår tur i dag var det begeistrede og interesserte mennesker langs hele ruten, og særlig på de stasjonene hvor kongen gikk ut av toget, og smilende og vennlig tok imot Arnas og de voksne Suraroga glede, og de unge musikere. Fire tog i timen er det på Lambertseterbanen. Vognene har tre store dører og god plass til 120 passasjerer, og hvert tog kjører med fra 2 til 6 vogner. Dette skulle jo bli et betydelig antall reisende som på den måten kan få langt bedre kontakt med bykjernen og lettere adkomst til og fra sin arbeidsplass. Under turen gir togføreren beskjed om stasjonens rekkefølge og når toget er klar for avgang gjennom høyttalere som finnes i alle vogner. Direkte radiokontakt tar så togføreren underveis med trafikklederen som befinner seg på Tøyen stasjon. Derfra overvåkes all trafikken på en stor kontrolltavle. Bergkrystallen er altså endestasjonen, og også der var det tallrikt frammøte og musikk av unge entusiaster. Der fikk kongen også blomster, til slutt av en ung dame, som meget sterkt veget seg for å røve sitt navn og sin alder til hans majestet. Etter en liten runde på plattformen, hele tiden smilende og vinkende, steg kongen og alle andre reisende igjen ombord, og toget gjorde samme turen, men denne gang direkte til Jernbanetorget. Og fra i ettermiddag kunne publikum ta banen i bruk.